Nei, vi får jo en god start, for å si litt forsiktig. Vi kjører kampen i første minutten og får jo 1-0 veldig tidlig. Og i stedet for at det gir oss energi og selvtillit, så ser det ut som vi kanskje tror det blir for lett. Jeg vet ikke, det blir bare spekulasjon, men etter det så er det forferdelig dødt og mye tekniske feil og taktiske feilvalg, og jeg rett og slett litt dødt, så det var dødt og kjedelig store deler av første omgang etter vi får 1-0. Så kommer det seg litt i andre omgang, men totalt sett er det en prestasjon under pari, men vi får også være litt positive og si at det er greit å vinne når vi har en litt dårlig dag. Nå slår de jo Kaupanger i første runde, et lag som de kjenner godt til. Dette Sund-laget er jo et lag som de sikkert kjenner mindre til. Hvordan er det? Nei, det har ikke så stor betydning. I dag var det ikke problemet at vi ikke visste hva Sund kom med, eller at Sund gjorde noe spesielt som vi ikke klarte å håndtere. Det var mer at vi gjorde for mange feil for vår egen del. Og skal det sies at Sund gjorde en god match og jobba godt og fremstod som et bra fjerdedivisjonslag for all del. Men hovedproblemet er det vi presterte for vår egen del. Hvilke svar får du nå etter seier mot to fjerdedivisjonslag før seriestarten neste helg borte mot Fana? Nei, altså kampen i dag får vi ikke så forferdelig mange svar på, annet enn at vi viser at vi må være ganske skjerpa og få ting til å gli for at vi skal være et godt fotballag, både individuelt og som et kollektiv. Så vi får svar om at dette går ikke av seg selv, men samtidig har vi gjort såpass mye bra gjennom vinteren, og de siste treningskampene vi hadde på Kypros og oppholdet der nede var en helt annen karakter enn det som kom fram i store deler av den kampen her i dag. Så svaret i dag er ikke så viktig. Jeg tror og håper at vi trengte en gjennomkjøring etter treningsleiren og turen hjem. Få ting litt ut av beina. Vi virka litt døde og tunge. Så antar jeg og tror og håper at vi er i en helt annen forfatning mot Fana neste helg. Er det noen spillere som står spesielt frem, eller er dette en lagseier? Nei, i dag var det ikke noen som gjorde noe ekstra. Jeg føler vi var litt under par i de aller, aller fleste. Så i dag blir det feil å trekke frem noen. Og vi presterer stort sett alltid som et lag, og i dag var det litt svagt som lag, men det er ikke noen spesielt det vi trekker frem. Men hvor godt er det å være i gang med kamper som teler noe? Nei, det er egentlig fint. Jeg gleder meg til kampen både i går og i dag, så det er godt å være i gang. Så håper jeg vi fremstår på en litt annen måte fremover, selvfølgelig. For det var ikke godt nok det som ble vist i dag, men det er veldig godt å være i gang. Og jeg er veldig komfortabel med at vi er i gang, og jeg tror vi er i rute totalt sett.